Velkommen til forelesning 7 i Inf10.80. I dag skal vi snakke om funksjoner. I dag skal vi lære om hva funksjoner er, samt om de viktige begrepene knyttet til funksjoner. De viktigste begrepene knyttet til funksjoner. Vi skal snakke om hva det vil si at en funksjon er injektiv. Vi skal snakke om hva det vil si at en funksjon er surjektiv, hva det vil si at den er bijektiv. Og vi skal også snakke om funksjoner med flere argumenter, flere input. Hvordan funksjoner kan settes sammen til nye funksjoner, hva operasjoner er, og hvordan funksjoner selv også kan være objekter. Hva er en funksjon? De fleste har noe intuisjon om det. Vi har vært borte i funksjoner i matematikk særlig. Noen har kanskje vært borte i det i programmering allerede. Funksjoner er intuitivt, så tenker jeg ofte på som funksjoner som er noe som tar en verdi inn og gir en ny verdi tilbake. For eksempel så kan vi ha en funksjon som er sånn at hvis du starter med A, så vil den funksjonen kanskje da gi deg 5. Hvis du starter med B, så vil den gi deg 1. Hvis du gir funksjonen C, så vil den gi deg 4. Hvis du gir den D, så vil den gi deg 1. E, 4, F, 5, G, 1, og så videre, og så videre. Dette er et eksempel på en funksjon, og det skal vi se etterpå når vi definerer hva en funksjon er. Den vanligste måten å skrive opp en sånn funksjon her, i hvert fall den måten vi skal bruke i dette kurset, det er som en relasjon, dere kjenner sikkert igjen notasjonen her, hvor det at A blir til 5 er representert i det tuplet her. Det at B blir til 1 er representert i det paret der. C blir til 4 er her, og hvordan ville da den sett ut? Hva er det neste her? D1, det er helt riktig. Og så videre bortover. Vi skal se på et annet eksempel. 1 blir til x, 2 blir til 2, 3 blir til en kaffekopp, 4 blir til b, 5 blir til en opp ned a, som vi skal snakke litt mer om senere i kurset, den bruker vi som et symbol. 1. Oi, hva skal 1 bli til? X, ja, helt riktig. Ja, ok. Så dette er ikke en funksjon. Ja, men dere hadde helt rett. Den skulle bli til x. Så dette er ikke en funksjon. Fordi, ja, og så 2 blir til 2 igjen da, heldigvis, ikke sant? Og så videre og så videre. Men dette er ikke et eksempel på en funksjon. Så vi kan starte med å skrive den opp. Og hvis vi fortsetter med å skrive disse tuplene for alle de parrene vi nå har listet opp så langt, så vil vi se at vi får en relasjon, men vi får ikke en funksjon. Så helt presist, en funksjon fra A til B er en binær relasjon F fra A til B. Så en funksjon er en binær relasjon, sånn som vi har snakket om, slik at for enhver x i A, så finnes det nøyaktig ett element y i B, slik at x, y er et element i f. Det var derfor vi nå derfor det ikke var en funksjon det vi så på i sted. Fordi hvis vi valgte x til å være 1, så kunne vi enten få y til å være x, det var litt uheldig akkurat det valget, eller så kunne vi få y til å være et eller annet symbol. Så der var det to par som hadde det felles første valget. Vi skal se litt mer på det etterpå. Vi skriver f av x er lik y, når x, y er det parret av x og y er et element i f. Og her ser vi også at rekkefølgen selvfølgelig er veldig viktig, inni det parret. I dette tilfellet kaller vi x for argumentet, og f av x for verdien til funksjonen. Så x er argumentet, og f av x, eller y, er verdien. Vi skriver f kolon a pil b, for funksjonen f, når det er en funksjon fra a til b. Ok, så en funksjon er en relasjon som har en tilleggsegenskap. Og det er at den relaterer alle elementer til nøyaktig et annet element. Nøyaktig et annet. Minst ett, maks ett. Ikke null, ikke to. Ett. Hver. Spørsmål til den definisjonen.
kan ta et eksempel først, så kan vi se om det er noen spørsmål etter det. En veldig enkel funksjon. Relasjonen som inneholder parene 1-1, 2-2 og 3-3 er en funksjon fra mengden 1-2-3 til mengden 1-2-3. Hva er f av 1 lik? Det er f av 1. Er det noen som har forslag til hva den er? 1, ja. F av 1 er lik 1. Fra det paret der. Var det et spørsmål? Det var, det var en kommentar jeg ikke forsto. Nei, hvis vi kan ta det igjen etterpå hvis det var noe. Så, vi kaller denne funksjonen for f. Ja, hvis vi kaller denne funksjonen for f, så får vi at f av 1 er 1, f av 2 er 2, f av 3 er 3. Spørsmål? Vi kan ta et eksempel på noe som ikke er en funksjon også. Vi har allerede sett det, men vi kan ta et til. 1 går til b, og 2 går til a. Det er en relasjon fra mengden 1, 2, 3 til mengden ab, men det er ikke en funksjon. Og det er fordi den mangler et tuppel, nemlig tuppelet som forteller oss hva 3 skal gå til. Så det finnes et element i mengden a, hvor det ikke finnes noe element i mengden y, sånn at det element i mengden a er relatert til det element i mengden b. Så det finnes en x hvor det ikke finnes noen y. Det finnes et argument hvor vi ikke finner noen verdi. Relasjonen 1-1-1-2 på mengden 1-2. Og her ser vi, nå har vi en relasjon på en mengde, og det betyr at det er fra den mengden til den samme mengden. Og den er heller ikke en funksjon, fordi 1 forekommer som det første elementet i to tupler, og dette var ikke lov. For her ser vi at verdien til f, altså f av 1 skal være 1, men her ser vi at f av 1 skal være 2 også, og det er ikke lov. Den må ha 1 verdi. Så for hvert argument så skal det finnes 1 verdi. Spørsmål så langt? Ja? Vil det da si at hvis det sto 1-1 og 2, så hadde det vært på 1-2? Ja, hvis det hadde stått 1-1 og 2-2, så ville det vært greit. Da ville det vært en funksjon på 1-2. Så en funksjon på en mengde er da en funksjon fra den mengden til den mengden selv, ja? Men den andre kan være lik, så det kunne vært 1, 1, 2, 1. Det er også helt riktig. Det kunne vært 1, 1, 2, 1 her, så vi kunne erstattet dette paret med 2, 1. Og det ville vært greit. De kan sende det til samme, men hvert argument må ha minst en verdi, men de verdiene kan være samme for flere argumenter. Det er også helt riktig. Ingen annen spørsmål? Nei. En veldig vanlig måte, eller en fin måte å se for seg funksjoner på, er som en boks. Her har vi funksjonen f, og det er da en boks hvor vi putter en verdi x inn på toppen, og så får vi en verdi f av x ut på bunnen. Så la oss snakke om noen da relasjoner som vi har snakket litt om tidligere, og se om vi kan avgjøre om de er gode funksjoner. Så vi snakket om foreldrerelasjonen, men la oss da heller ta mer spesifikt mammarelasjonen. Er det en funksjon? Hvis jeg sier at inputen er en person, og f, altså hvis argumentet er en person, så skal verdien være mammaen til den personen. Er det en funksjon? Ja, det er det. Fordi alle personer har, ja, i hvert fall hvis man da, biologisk i hvert fall, så har alle personer nøyaktig en mamma. En og bare en. Hva med brorrelasjonen, eller funksjonen, altså relasjonen som sier at x er bror til y? Hvis du putter inn en person, så skal det som kommer ut være broren til den personen. Er det en god funksjon? Nei. For det er ingen garanti for at det finnes en eneste verdi, og det er heller ingen garanti for at det ikke finnes mer enn en, fordi folk kan ha 0, 1, 2, 3, og så videre, brødre. Ja? Jeg kunne returnert en liste med brødre. Hvis du hadde tatt og sagt at det skulle, eller la oss si mengde da, siden vi har snakket om mengder, så kunne du fint laget en funksjon som tar som input en person, og så kommer det ut en mengde med brødrene til den personen, eller da kunne vi tatt søsknene generelt også. Og det ville fungert bra. For da har du en ting som kommer inn, og en nøyaktig en ting som kommer ut, og det er nøyaktig da den mengden. Og da kunne du tatt mengden, da kunne du også sagt selvfølgelig foreldrene. Så ja, det går helt fint. Så lenge verdien er en ting, så går det bra. Men det kan være en mengde, ja. Det er lov. Ingen andre spørsmål forløpig?
Når vi snakker om funksjoner, så kan vi definere dem, eller det er to måter å se på funksjoner på ofte. Det er intensjonalt og ekstensjonalt. Så vi kan definere en funksjon ekstensjonalt ved å bare si hvis du tar denne inputen så skal du få denne, hvis du tar dette argumentet så skal du få denne verdien, hvis du putter denne tingen inn så skal du få denne tingen ut. Eller så kan vi si noe om hvordan du lager fra en eller annen, et eller annet argument, hvordan er teknikken, hva er algoritmen, hva er prosedyren for å lage en verdi. Så hvis vi ser på disse to funksjonene f og g, så ville vi sagt at ekstensjonalt så er de like. For hvis to er argumentet, så er fire verdien. Hvis tre er argumentet, så er seks verdien. Hvis fire er argumentet, så er åtte verdien. Men intensjonalt så er de forskjellige. De virker på forskjellige måter selv om de gir det samme resultatet. Og i dette kurset så kommer vi til å se mest på de ekstensjonale. Vi kommer til å se ekstensjonalt på funksjoner. Stort sett fordi vi har definert funksjoner til å være en mengde med par. Og vi kan da, når vi lager den mengden med par, så kan vi selvfølgelig gi en definisjon sånn som de som står her nå. Men vi definerer funksjoner ekstensjonalt primært da. Litt notasjon. Vi har allerede snakket om denne f av x, når vi skriver en f med en x i parenteser etter. Hvis det står f av x er lik 2x, så lar vi det stå for funksjonen, som inneholder alle tupler, hvor den andre verdien, altså verdien, er dobbelt så stort som argumentet. Altså tupler på den formen her. X, 2x. For eksempel så kan vi ha 1,2, 2,4, men litt avhengig av hva slags mengde funksjonen er på, så kunne vi kanskje også hatt sånne ting som 0,5,1. Det er fortsatt sånn at 1 er dobbelt så stor som en halv, eller vi kunne hatt pi, 2 ganget med pi. Det kommer helt an på hva slags mengde denne funksjonen er en funksjon på. Men det er en måte å skrive den funksjonen på, i stedet for å liste opp mengden av alle par, så kan vi skrive f av x er lik 2x. En annen måte å skrive den samme funksjonen på er x, også en sånn liten pil med en strek på starten, og så 2x etter den pilen. En vanlig måte å lese akkurat det der på er å si at x sendes til 2x. F av x er lik y. Det har vi jo, det er jo det vi sier, det var den notasjonen vi definerte til å begynne med. Og hvordan vi leser den, vi kan lese den på litt forskjellige måter. For eksempel f av x er lik y, det er sånn som jeg har lest den så langt. F av x er da, vi tar f anvendt på x, eller ja, så videre. Vi kan også si f sender x til y. Det er den vanlige måten å lese den notasjonen på, selv om da sier vi kanskje bare at x sendes til 2x, men vi kan også da lese det som står her, som f sender x til y. Eller vi kan lese det som f anvendt på x gir eller returnerer y. Når vi snakker, altså returnerer, det er det begrepet som er vanlig i programmering når man snakker om funksjoner. I hvert fall et av de begrepene som er veldig vanlig der. Så, symbolet f av x, bare f av x, hvis vi skriver det sånn, så er det litt tvetydig hva det betyr, og vi kan alltid skjønne det ut fra sammenhengen. Men det kan enten være et symbol som representerer en funksjon, altså en mengde med tupler, eller så kan det representere det tallet eller den verdien du får når du anvender f på x. Sånn at når jeg bare skriver f av x, så kan det hende at jeg mener en hel funksjon, eller så kan det hende at jeg mener en bestemt verdi for den funksjonen. Ikke bestemt her fordi x er en variabel, men jeg kan at jeg mener en verdi, eller så mener jeg hele funksjonen. I matematikk for eksempel, hvis jeg leser matematikkbøker, så har man denne tvetydigheten hele tiden. Men man kan alltid skjønne ut fra konteksten hva som menes. Så det er sjeldent et problem, men det er greit å være klar over at det finnes noen tvetydighet i notasjonen. Spørsmål så langt? Ok. Definisjons- og verdiområde. Vi har snakket om da funksjoner fra mengder
til mengder. Så la f nå være en funksjon fra mengden a til mengden b. Mengden a kalles definisjonsområdet, på engelsk domain. Så av og til vil dere på norsk også høre det bare kalt domene til f. Men det vanlige, det offisielle begrepet på norsk er definisjonsområdet. Eller i hvert fall så er det det vi bruker her. Og ja, det er det man ofte bruker på videregående skole også i matematikk. Så mengden a kalles definisjonsområdet til funksjon f. Det er den mengden av mulige argumenter. Det er de tingene vi kan putte inn i funksjonen, og så skal vi få en verdi ut. Mengden b kalles verdiområdet til f. På engelsk kalles dette ofte codomain. Og dere kan på norsk kanskje høre at det kalles kodomene, men det er veldig uvanlig. Ja. Så en funksjon går fra definisjonsområdet til verdiområdet. Right. Eksempler på binære relasjoner som ikke er funksjoner. Følgende relasjon er ikke en funksjon, og hvorfor det? Ja? Det er bare to av prikkene som går til høyre. Ja, det er bare to av prikkene på venstre siden som har en pil over til høyre siden, så det er bare to av verdiene i definisjonsområdet som sendes til en verdi i verdiområdet. Og en funksjon må sende alle verdier i definisjonsområdet til en verdi i verdiområdet. Så alle argumenter i definisjonsområdet må sendes til en verdi i verdiområdet. Ja, her. Samme egentlig. Det finnes en verdi i definisjonsområdet som ikke sendes til noe. Det er to grunner til at dette ikke er en funksjon. Det ene er det samme som vi har snakket om tidligere. Ja, hva er det forslag til? Ja, helt riktig. Det er en som sendes i to forskjellige, og det er heller ikke lov. Og til slutt denne. Her er det da bare denne siste grunnen. Fordi her, ja. Kunne du ha to forskjellige som gikk til samme? Spørsmålet er, kunne jeg ha to forskjellige som går til samme? Så kunne jeg for eksempel, jeg kunne modifisert denne her, og lagt til en pil sånn, opp dit. Det er en funksjon. Det er lov. Faktisk. Så igjen her. Dette er en funksjon. Det er lov at det står ting som ikke treffes i verdiområdet. Men alt i definisjonsområdet må sendes til nøyaktig en verdi i verdiområdet. Ok, noen eksempler. En tilordning av sannhetsverdier til utsagnsvariabler er en funksjon fra mengden av utsagnsvariabler til mengden som inneholder 0 og 1. Har dere vært borte i den? Eller, vi har kanskje ikke, jo, vi har kanskje ikke definert det på denne måten, men hvis dere tenker dere det, jeg kan si at jeg lager en funksjon som man ofte da kaller V av en eller annen formel P, kan være lik 1, og så kan jeg si at V av Q er lik 0, og så videre. Det er en funksjon, fordi alle utsagnsvariabler får nøyaktig en sannhetsverdi 0 eller 1. Det var en tilordning av sannhetsverdi til utsagnsvariabler, men så kan vi snakke om en valuasjon. Og det er det den vanligvis bruker en notasjon V på. Det er en funksjon fra mengden av alle utsagnslogiske formler til mengden som inneholder 0 og 1. Så igjen, absolutt alle formler får nøyaktig en sannhetsverdi. Funksjonen S fra naturlig tall til naturlig tall, som er slik at S av X er lik X pluss 1, kalles etterfølgerfunksjonen, eller på engelsk successor function, av og til på norsk successorfunksjonen. På de naturlige tallene. Det er den som gjør at S av 0 er 1, S av 1 er 2, S av 2 er 3, S av 3 er 4, og så videre oppover. Hvis A er en mengde, så er identitetsfunksjonen, engelsk identity function, så igjen her er navnet bare det samme, på A, funksjonen IDA, som er slik at IDA av X er lik X, for alle X i A.
Det var den første funktionen som vi på en måte satte opp som et ordentlig eksempel. Det var den som sendte 1 til 1, 2 til 2 og 3 til 3. Det var et eksempel på en identitetsfunksjon på mengden som inneholder 1, 2 og 3. Da skal vi gå over til noen av de viktigste egenskapene funksjoner kan ha. Så skal vi se litt på de egenskapene vi snakket om helt i starten, og da kommer vi tilbake til en del av de spørsmålene om hvilke begrensninger vi har på hva som skjer i verdiområdet. Så vi vet nå at alle verdier i definisjonsområdet må sendes til nøyaktig en verdi i verdiområdet, men vi kan også legge begrensninger på hva som skjer i verdiområdet, og det skal vi snakke litt om nå. Og de egenskapene vi bruker til å beskrive hva som skjer i verdiområdet kalles ofte injektive, eller funksjoner kan være injektive, funksjoner kan være surjektive, og funksjoner kan være bijektive, avhengig av disse egenskapene. Så vi starter med injektive funksjoner. En funksjon f fra mengden a til mengden b er injektiv hvis det for alle elementer x og y i a er slik at hvis x er forskjellig fra y, så er f av x forskjellig fra f av y. En funksjon f fra a til b er slik at hvis det for alle elementer x og y i a er sånn at hvis du faktisk tok to forskjellige elementer og putter inn i funksjonen, så får du to forskjellige verdier ut. To forskjellige inn gir to forskjellige ut. Hvis du putter den samme verdien inn, så er det selvfølgelig sånn at du må få den samme verdien ut. Så hvis x er lik y, så kan f av x være lik f av y. Og dette er noen andre ganger, i hvert fall andre ganger vi kommer borti akkurat dette. Av og til så kan definisjoner se litt merkelig ut, for kunne vi ikke bare sagt at f av x må være forskjellig fra x av f av y, uansett hva x og y er? Det kunne vi ikke sagt. Fordi hvis x og y er like, så må f av x få lov til å være lik f av y. Og derfor sier vi at hvis x og y er forskjellige, så er også funksjonsverdiene av dem forskjellige. Så hvis du har forskjellige argumenter, så får du forskjellige verdier også. Vi sier i så fall at f er en injektiv, eller at en injektiv funksjon, at den er en injeksjon, eller at det er en 1-til-1 funksjon. Injektiv betyr at forskjellige elementer sendes til forskjellige elementer. Så forskjellige argumenter blir til forskjellige verdier. Forskjellige input, forskjellige output. Denne funksjonen er injektiv. Hvis du putter to forskjellige ting inn, så får du to forskjellige ting ut. Denne funksjonen er også injektiv. Denne funksjonen er ikke injektiv. Og det er heller ikke denne. Kunne jeg gjort denne funksjonen injektiv? Nei, det var noe som nei. Det kunne jeg jo ikke gjort. Det er jo ikke plass på høyre siden til alle disse pilene. Men denne kunne jeg jo gjort injektiv og endre den da. Spørsmål? Dette er helt greit? Alle er med så langt? Veldig bra. La f være en funksjon fra a til b, og la x være en delmengde av a. Så x er en delmengde av definisjonsområdet. Mengden av alle verdier du får, f av x, hvis x er et element i da, denne delmengden av a, store x, som er en delmengde av a, kalles bilde av x under f. Og skrives f, og så som du finner klammer, og så en x inn i de klammene. Jeg kan tegne et eksempel på akkurat det. Her har jeg en funksjon. Og så lurer jeg på, hvis jeg nå sier at dette her er, hele dette er a, og hele dette er b, og så lager jeg en delmengde her, x. Hva er bildet av denne x-en? Vel, da må vi se hvilke verdier funksjonen sender verdier i x til. Vi ser her. Dette er bildet av x under f. Og da må jeg se hva
først at f sender den verdien til den, så den skal være med I bildet. Og så sender den verdien til den, så den skal være med I bildet. Så bildet mengden som inneholder de to elementene. Det der bildet av x under funksjonen f. Bildet av hele a under f. F, altså sånne firkantklammer a, kalles bildemengden, på engelsk range, til f. Så vi kan ha bildet av en delmengde av domenet, og så kan vi ha bildet av hele domenet, og bildet av hele domenet, eller definisjonsområdet, kalles da bildemengden til funksjonen. Og bildemengden forskjellig fra verdimengden, fordi vi så det at ikke alle elementer I verdimengden blir det ikke nødvendig at alle elementer I verdimengden blir truffet, men bildemengden da per definisjon den delmengden av verdimengden som blir truffet av funksjonen, av piler fra definisjonsområdet. Spørsmål? Ja. På det bildet her, hvis du hadde tatt med da den øverste, så hadde to piler til seg. På det bildet jeg hadde nå I sted? Ja. Så hvis jeg tegnet opp da her, og så hadde jeg to piler til ett element der, og så hadde jeg piler til noen forskjellige elementer sånn her, var det vel? Så hvis du tar med da det øverste til høyre, vil da, må du ta med da de på venstre, begge to på venstre siden da også? Så hvis jeg tenkte ut på, hvis jeg tok bilde av... Åja, bildet definert ut ifra... ja, fordi det gjør at jeg tar bilde av noe på venstre siden. Ja, hvis du tar da de tre øverste, tre nederste på venstre siden. Ja. Og da det jo da det øverste venstre, altså de andre på siden der. Ja, da får jeg den mengden der. Men for nå da på en måte vise altså den pilen som den øverste til venstre, eller vil den bare ikke... Den ikke så veldig viktig, fordi vi kunne tenkt oss at hvis vi kaller disse elementene, her kaller vi for A, B, C, D og E, og så lager vi denne mengden her nå, og så kaller vi disse elementene for 1, 2, 3 og 4, så ser vi at når vi da lager bildemengden, så vil 1 sendes til A, 2 vil også sendes til A, 3 vil sendes til C, og 4 vil sendes til E. Og da har jeg A to ganger, men det har ikke noe å si en mengde, så da kan jeg bare stryke den ene av dem. Og det blir den samme mengden. Sånn at hvis du tar bildemengden av bare... Hvis du tar bildet av den mengden som jeg har tegnet opp her nå I svart, eller bildet av hele definisjonsområdet, så får du det samme resultatet. Fordi repetisjon har ikke noe å si en mengde. Så siden dette mengder, så kommer svaret på spørsmålet ditt fra definisjonen av mengder, faktisk. Så dette igjen et veldig godt eksempel på hvorfor disse definisjonene så viktige. Fordi det svaret kunne vi på en måte utlede bare fra det vi vet fra før. Var det greit? Ja, fint. Det andre spørsmål? Ja. Ja? Blir da den mengden da på høyre siden der nå, selv om den ikke har med alle de fire pilene, ja. Det vi får her at f av x lik f av a, ikke sant? Tilfeldigvis så får vi det. Og hva mener du da? Altså, ja, det den samme mengden som bildemengden f av x ikke, men det vil jo ikke alltid være sånn. Men I dette tilfellet så får du det samme svaret om du tar bildemengden eller bildet av x. De ender opp å bli den samme mengden. Så igjen, hvis du ser på det ekstensjonalt, hvis du bare ser på verdien du får, så det de samme. Hvis du ser, men vi har på en måte kommet frem til dem på forskjellige, eller etter forskjellige definisjoner. Da. Ja? Var det andre spørsmål? Nei, det var det. Var det andre spørsmål? Nei, da går vi videre. For da har vi en annen interessant egenskap vi har lyst til å se på, og det surjektive funksjoner. Injektive funksjoner, for det forrige, det var at to forskjellige ting blir sendt til to forskjellige ting. Surjektive funksjoner. En funksjon f fra a til b surjektiv. Hvis det for alle y I b
finnes en x I A, slik at f av x lik y. En funksjon surjektiv hvis det for alle y I verdiområdet finnes en x I definisjonsområdet, slik at f av x lik y. Så for alle ting som kan være en verdi, så finnes det et argument som gir den verdien. For alle output, så alle mulige output, alle lovlige output, så finnes det en input som faktisk gir den outputen. Hvis dette tilfellet, så sier vi at f en surjeksjon, eller at den på. Og ordet på, vi kommer til å se nå hvorfor det passer ganske godt. Denne funksjonen surjektiv. Denne funksjonen også surjektiv. Denne funksjonen ikke surjektiv. Det noen som, når de ser disse bildene, uenige I det, eller ikke sikre på at de ville gitt spørsmålet svart det samme? Ja? Ja, så definisjonen surjektiv en gang til. Vi kan ta den en gang, gå kjapt gjennom på nytt. En funksjon f fra a til b surjektiv. Hvis det for alle y I b, så for alle verdier I b som verdiområdet, det de verdiene vi sender til, det de som vi sender ting til. Hvis det for hver sånn verdi finnes en x I a, slik at f av x faktisk gir y. Så for alle verdier I verdiområdet så finnes det en verdi, et element I definisjonsområdet som sendes til den verdien. Det tilfellet her. Hvis du ser på tingene på høyre siden, så finnes det alltid noe på venstre siden som sendes til det. Det også tilfellet her. Men det ikke tilfellet her. Så den tredje funksjonen der ikke surjektiv. Ja? Det betyr at for å være, altså når du har en mengde A som større enn mengde B, så kan man aldri bli surjektiv. Det blir vel motsatt da. Spørsmålet hvis sånn at dette har, om en mengde, om, så observasjonen som korrekt at hvorvidt det mulig at en funksjon fra en mengde A til en mengde B surjektiv, vil avhenge av om den ene har flere elementer enn den andre. Og det vil det. Det riktig. Det akkurat, det vil også være tilfelle for injektiv, men det litt mer avansert. Vi kommer kanskje tilbake til det senere. Ja. Det mulig da på venstre siden på A at du har en mengde eller et eller annet som da ikke viser til noe, men så har du da alle på høyre siden viser til noe på venstre siden? Så da var spørsmålet, det da mulig at hvis jeg for eksempel stryker den øverste, hvis jeg for eksempel stryker den øverste pilen her, om det lov da, men da det ikke en funksjon lenger. Så det må også oppfylle kravet til en funksjon. Så det ikke lov da, så nei, det ikke lov. Dette ikke en surjektiv funksjon. Ja, det var et spørsmål der. Så da var spørsmålet, betyr det at verdimengden til en surjektiv funksjon alltid det samme som bildemengden? Og det helt riktig. Det en måte vi kunne definert en surjektiv funksjon på. Men da vi avhengig av definisjonen av bildemengden, og det, så vi velger ofte å definere det direkte, men det helt riktig. Vi kunne definert det sånn også. Og det siste eksempelet her nå, den fjerde av disse relasjonene, det en funksjon, men det ikke en surjektiv funksjon. Fordi vi har et element her, som ikke blir truffet av noen piler. Ja? Hvis du har to som bare går til samme, det fortsatt en surjektiv funksjon? To som går, jeg skjønte ikke spørsmålet, hvis du har to. Jeg har bare glemt det. Samme som nummer to der. Ja. Ja, det lov. Ja, det nettopp det, fordi en surjektiv funksjon trenger ikke å være injektiv. Nei, det nettopp det. Så her har vi jo det eksempelet her. Denne funksjonen både surjektiv og injektiv. Denne funksjonen surjektiv, men ikke injektiv. Og denne injektiv, men ikke surjektiv. Og denne ingen av delene. Så her kunne vi på en måte snakket om, vi kan se på begge egenskapene samtidig også, men vi ser på dem forskjellig, så når vi lurer på om det surjektivt, så glemmer vi på en måte den andre. Men det alltid viktig at det funksjoner, for ellers ikke disse egenskapene gjelder for funksjoner.
Men det bringer oss over på neste egenskap, bijektive funksjoner. En funksjon er bijektiv hvis den er injektiv og surjektiv. Ja. Bi betyr to, ikke sant? Så den har begge egenskapene, både injektiv og surjektiv. Vi sier også at funksjonen da er en bijeksjon, eller at den er en 1-til-1 korrespondanse. Hvis vi sier bare 1-til-1, så mener vi injektiv. Hvis vi sier 1-til-1 korrespondanse, så mener vi bijektiv, altså både injektiv og surjektiv. Så der må man passe litt på bruken av de ordene. Men hvis man bare bruker injektiv og surjektiv eller bijektiv, hvis man bruker de tre ordene, så blir det ikke noe tvil uansett. Men pass på det når du bruker ordet 1-til-1, at det er forskjell på om en funksjon er 1-til-1 eller en 1-til-1 korrespondanse. Noen eksempler på det? Denne funksjonen er bijektiv. Som vi sa i sted, den er både injektiv og surjektiv. Denne funksjonen er også bijektiv, fordi den er både injektiv og surjektiv. Denne funksjonen er ikke bijektiv. Hva er det den ikke er? Ja? Den er ikke injektiv, det er helt riktig. Og denne funksjonen er heller ikke en bijeksjon. Hvorfor ikke? Ja? Den er ikke surjektiv, helt riktig. Men den første av disse to som ikke var en bijeksjon, den er surjektiv, men ikke injektiv. Den er injektiv, men ikke surjektiv. Ja. Så da, da må det være likt antall elementer i A og i B? Så observasjonen var at da må det være et likt antall elementer i A og B. Det er riktig, men vi la vente med å kommentere det. Men det er at det... Ja, det, men det er riktig. Ja, da kommer du inn på definisjonen av antall elementer i en mengde og sånn, så vi lar det ligge inn til videre. Andre spørsmål? Så la oss se på noen av disse funksjonene vi har snakket om tidligere. Eksempler i dag. Funksjonen mamma og x. Er det, hvilke egenskaper har det? Ja, hva slags? Er verdimengden alle kvinner eller alle kvinner som har møte? Så spørsmålet var hva verdimengden er her. Det er et veldig, veldig godt poeng. La oss si at verdimengden er alle mennesker. Alle mennesker. Så en funksjon på mengden av alle mennesker. Det har selvfølgelig veldig mye å si for hva svaret er. Ja? Men det er hverken surjektiv eller injektiv? Hverken surjektiv eller injektiv? Det er jeg enig i. For ikke alle mennesker er mødre. Og det er godt mulig at en person er mammaen til to personer. Ja. Så den er hverken injektiv eller surjektiv. Men det er en funksjon da, det var vi jo enige om. Ja, men det er fint. Er dere enige i det? Dere følger liksom, dere ser hvorfor det passer til definisjonen, at den er hverken surjektiv, injektiv eller surjektiv. Fint. En fin analogi når vi ser på funksjoner, det er, eller på, når vi skal snakke om injektiv, surjektiv og bijektiv, det er å male en vegg. En surjektiv maler, maler hele veggen. Ja. Alt blir truffet. Hele veggen blir malt. En injektiv maler. Hva blir det? Ja? Tar aldri å male over samme plass to ganger. Tar aldri, ja, aldri samme plass to ganger. Aldri to strøk. Det er liksom hver planke får nøyaktig ett strøk med maling. Eller hver planke som blir malt får nøyaktig ett strøk med maling. Ja. Så aldri samme sted to ganger var en bedre definisjon faktisk. Hva blir en bijektiv maler? Ja? En som maler alle planker og bare en gang hver. Ja. Alle planker eller hele veggen, men alle områder eller alle planker nøyaktig en gang. Så hele veggen blir malt, men hver eneste planke får bare nøyaktig ett strøk. Hvert eneste sted får bare ett strøk.
Hva en injektiv bueskytter? Kjenner dere til en person som ikke en injektiv bueskytter? Ja? Robin Hood, ja. Treffer det samme stedet to ganger. Det veldig vanskelig, visst nok. Så en injektiv bueskytter treffer aldri samme sted to ganger. En surjektiv bueskytter har veldig mange piler. Ja, det skal ganske, vi ser jo her, det er nok av piler allerede. Og vi ganske langt fra å faktisk treffe alle steder, ja. I sted så skrev du sånn funksjon S, kolon, en sånn naturlig tal, en slik at S av X er lik. Og så er det noe bedre notasjon for det i stedet for å bruke norsk kolon. Ok, så spørsmålet var, det var et notasjonsspørsmål fra litt tidligere, hvor vi hadde suksessorfunksjonen, eller etterfølgefunksjonen. Og så skrev vi S, kolon, og så mengdesymbolet for de naturlige tall, pil, mengdesymbolet for de naturlige tall. Og spørsmålet var om det finnes en mer elegant notasjon for å si at S en funksjon fra den mengden til den mengden selv. Forstår jeg spørsmålet riktig? Ja, eller den notasjonen, men uten den slik. S av x, og så videre, men uten slik at den med noe symbol som sier at vi definerer denne funksjonen fra denne mengden til denne mengden lik som. Ja, vi kan faktisk ta det eksempelet veldig kjapt før vi tar pause. For vi var vel ferdig med den blinken. En surjektiv bueskytter var det en som treffer absolutt alle punkter på blinken nøyaktig en gang. Men da var spørsmålet, hvis det snakket om at vi har funksjonen S slik at S kolon de naturlige tallene, pil de naturlige tallene, da tegnet jeg de forskjellige på de sidene, ja det greit nok. Så S en funksjon fra de naturlige tallene til de naturlige tallene, da sier vi ofte S, la S en funksjon slik at, og så skriver vi denne blokken her. Men du kan også bare skrive, ofte så kan man bare skrive definer S kolon. Fordi når jeg skriver dette, så det underforstått at S en funksjon. Så du trenger ikke å si S en funksjon slik at, og så kommer den definisjonen. Den definisjonen sier at S en funksjon. Men den notasjonen var ikke innført enda, så derfor skrev jeg det i sted. Og i starten, man skriver det ofte fordi det øker leseligheten. Når noen leser en tekst, så det fint å si S en funksjon, og så kommer definisjonen som mer symbolaktig. Fordi da det mye lettere å lese den definisjonen fort, for du vet hva du forventer. Så du kan skrive bare dette her, men det vanligere i tekst som skal være godt leselig, da, å skrive at S en funksjon slik at, men på en eksamen, så vil du kunne kanskje bare holde deg til det. Fordi det inneholder alle informasjonen. Så hørte jeg det på spørsmålet. Da vil man skrive ut definere S, sånn som jeg har skrevet nå, og så kommer det noe mer da. Det finnes ingen måte å gjøre det på veldig kompakt. Og det ikke hensiktsmessig heller, fordi ordet og tar så lite plass at symbolnotasjon øker vanskelighetsgraden på lesingen. Fordi vi vant til å lese naturlig språk, så vi innfører ikke symbolnotasjon med mindre det sparer oss veldig mye arbeid. Og her gjør det ikke det da. Eller, ikke nok til at noen har giddet å innføre en standardnotasjon i hvert fall. Ja, ok. Da tar vi pause. Da starter vi opp igjen. Kjapp repetisjon fra før pausen. Bueskytter-eksempel igjen. En injektiv bueskytter en som aldri treffer det samme stedet to ganger. En surjektiv bueskytter en som treffer alle steder på blinken minst en gang. Og en bijektiv bueskytter da en som treffer alle steder på blinken nøyaktig en gang. For det ingen steder to ganger, men alle steder minst en gang. Ok. Noen eksempler. F av x lik 2x. Det en injektiv funksjon? Det en surjektiv funksjon? La oss spørre først. Dette en injektiv funksjon? Ja, det var noen som sier ja. Jeg tilbøyelig til å være enig i det. Hvis vi antar at x kan være et hvilket som helst desimaltall,
Så ser det jo veldig sånn ut. For hvis vi tar en verdi og markerer den av her, så finner vi da, eller tar et argument der, så finner vi en verdi her. Og hvis vi tar et annet argument, så finner vi en annen verdi også. Er den surjektiv? Ja, synes jeg hører. Jeg er enig i det også, jeg. Det ser, uansett hva du velger for argument her, så kan du finne en eller annen verdi som gir det argumentet. Et eksempel på det. La oss si, kan noen gi meg et argument? Gi meg et eller annet tall. 13. Fint. Hvis f av x skal være lik 13, hva må da x være? 6,5. For hvis jeg tar 6,5 ganger 2, så får jeg 13. Uansett hva dere gir meg som en verdi, så bare deler jeg det på 2 for å finne argumentet. Så ja, den er surjektiv. Kan vi bruke det til å argumentere for at den er injektiv også? Ja, hva er det du spør? Hvis man har definert verdiområdet og definisjonsområdet som alle naturlige tall, så hadde det vel ikke vært surjektiv. Så spørsmålet er, hvis vi sier at hvis dette er en funksjon på de naturlige tallene, så både definisjonsområdet og verdiområdet er naturlige tall, da er jeg enig, da ville den ikke vært surjektiv, nei. Fordi da er en halv er ikke et naturlig tall. Så det betyr at det er ingenting som treffer verdien 1. Men her tegner vi, når vi tegner det som en graf på den måten vi har gjort her, så er det da at vi bruker de reelle tallene, eller da alle desimaltallene. Så den her, så funksjonen 2x fra r til r er injektiv og surjektiv. Og symbolet r her er da symbolet for de reelle tallene, alle desimaltallene. Hva med den funksjonen her? F av x er like x i annen. Er den injektiv? Noen rister på hodet, noen sier ja. Er det sånn at hvis du tar to forskjellige ting inn, så må du få to forskjellige ting ut? De to gir samme verdi. To forskjellige argumenter som gir samme verdi. Så den er ikke injektiv. Er den surjektiv da? Ja? Nei. Nei, er det noe som sier? Det kommer igjen an på verdiområdet. Men sånn som vi har tegnet funksjonen her, så er den ikke surjektiv. Fordi det finnes ingen argument som gir den verdien. Du får bare positive verdier her. Så den er faktisk hverken injektiv eller surjektiv fra R til R. Men hvis vi lager en funksjon på de positive, eller de ikke-negative, det gjelder tallene, da er den både injektiv og surjektiv. For nå ser vi det, at uansett hva vi velger på verdisiden her, så kan vi finne et argument som gir den verdien. Vi kan føre bevisene for dette, men det blir litt mye algebra, så jeg tror ikke jeg skal gjøre det nå. Det er en fin øving for de som liker algebra, så jeg synes det er veldig morsomt med algebra, så jeg har egentlig veldig lyst til å gjøre det, men jeg skal styre meg. Det er en veldig fin øvelse for de som liker algebra, å prøve å vise dette. Og da er det bare å bruke definisjonen av injektiv og surjektiv, og prøve å da vise at denne funksjonen er begge deler. Da går vi til funksjoner med flere argumenter. For vi kan ha funksjoner med flere argumenter. Når definisjonsområdet til en funksjon er et kartesisk produkt av n mengder, så skriver vi f av x1, og så videre, opp til xn, hvor det er da n forskjellige argumenter. Og vi skriver da det på denne måten som står her, i stedet for denne måten som står her. Så vi dropper disse vinklene som vi bruker for å markere at noe er et tuppel, som er sånn vi markerer at noe er et element, og det er tupler som er elementene i de kartesiske produktene. Så hvis definisjonsområdet er et kartesisk produkt, det er sånn vi sørger for at vi kan ha flere forskjellige argumenter, så skriver vi da f av, og så
sånn tuppelargument, så skriver vi det uten tuppelsymboler. Det er den vanlige notasjonen. Så da ser vi her, i stedet, da har vi et tuppel her, som går inn, og så får vi da en verdi f av det tuppelet som kommer ut. Men den vanlige måten å tenke på det på, det er sånn som vi ser her, at vi har to verdier som går inn, og så får vi en verdi som kommer da ut. Og dette er jo da bare to forskjellige måter å se det på. Vi kan uttrykke de samme tingene, vi kan få beskrive de samme tingene på disse måtene. Men det er altså, dette er den vanligste, det som er til høyre her er den vanligste notasjonen. Og det vanlige er å skrive det på denne måten. Og ikke med tuppel som en input. Vi skal komme litt mer tilbake til konkrete eksempler på dette. Men vi kan ta ett eksempel. Addisjon for eksempel, vanlig pluss. For jeg kan jo definere pluss nå som en mengde. Så pluss er lik mengden som inneholder. Og nå skal jeg ikke skrive alle elementene, jeg skal skrive noen eksempler, så vi har liksom massevis elementer, og så kommer det ett element her. Og det første elementet kan være at hva er argumentet? Vel, la oss si at argumentet er 2 og 4. Hva er da verdien? 6. Hvis argumentet er 1 og 11, så er verdien 12, ja. Men si. Og så kan vi lage da alle disse. Så sånn kan vi nå beskrive en funksjon som har flere argumenter. Vi starter med at argumentet, vi sier at argumentet er bare et tuppel av argumenter. Og så har vi en verdi da til slutt. Spørsmål til det? Vi skal komme tilbake til et annet eksempel på dette. Dette er igjen da notasjon, ikke sant? Fordi dette er ikke noen tilleggsdefinisjon i det hele tatt. Det eneste vi sier er bare at i stedet for å skrive f av et tuppel, så skriver vi bare f av hvert av de elementene i det tuppelet, som vi da ser på som et sett av flere argumenter, i stedet for at vi har ett argument som er et tuppel. Men det er bare en notasjon, fordi egentlig så er det bare at vi har at argumentet vårt er et tuppel. Ok, så da skal vi se på universet av funksjoner. Vi skal se litt på hvilke funksjoner som finnes, og vi skal da se på funksjoner på noen veldig små mengder. Alle funksjoner på mengden 1, 2, det er den mengden her. Så alle funksjoner fra 1, 2 til 1, 2, det er disse. Og det er en veldig god grunn til at det blir 4. Vi har to forskjellige verdier som er i definisjonsområdet vårt, og hver av de to verdiene har to muligheter. Den første her oppe, så ser vi på de første to her, så ser vi at den røde pilen går fra, altså pilen fra det første elementet i definisjonsområdet går til det første elementet i verdiområdet. Og det som er forskjellig på disse to er hva det andre elementet i definisjonsområdet sendes til. Og på disse to så sendes det første til det andre. Og igjen så bytter det da hva som skjer med det andre elementet. Eventuelt så kunne vi da se at disse to gjør det samme med det andre elementet i definisjonsområdet, og disse to gjør det samme med det andre elementet i definisjonsområdet. Så igjen, nå sier jeg påstår at dette er alle funksjoner. Det er jo ikke noe bevis for at dette er alle funksjoner, men jeg kan jo utfordre dere til å prøve å lage en annen funksjon. Men igjen, definisjonen av funksjoner sier at, jeg kan bevise at dette er alle funksjoner, definisjonen av en funksjon sier at for enhver x i definisjonsområdet, så må det finnes nøyaktig en y i verdiområdet. Jeg har to verdier i definisjonsområdet, og to verdier i verdiområdet. Så det betyr at den første verdien i definisjonsområdet, kan gå til den første i verdiområdet, og så må jeg velge den andre verdien, og da har jeg to måter å gjøre det på, og da får jeg disse to. Og så kan jeg si, vel, jeg har et annet alternativ, og det er at den første i definisjonsområdet går til den andre i verdiområdet,
og så må den andre i verdiområdet, da finnes det to muligheter for den. Og nå har jeg på en måte telt opp alle mulighetene, ikke sant? Det var ikke noe sted her hvor det var noe som var utelatt, så dette må være alle mulighetene. Så ved å bare, jeg kan da bevise det her på en måte, ved et bevis ved tilfeller, så kan jeg vise det at det finnes ingen andre måter å gjøre dette på. Nå har jeg listet opp alle mulighetene. Hva med funksjoner fra mengden 1, 2, 3 til mengden 1, 2? Eller her ble det en del flere plutselig. Men det er en veldig god grunn til at det ble 8 igjen. Vi ser at disse fire, her er den røde pilen lik på alle disse fire. Det hadde kanskje vært lurer å bruke den røde fargen til det. Og på disse fire så er den røde pilen lik. Jeg kan se hvor de blå pilene er like. Igjen. Og poenget er at for hvert element i definisjonsområden så har vi to muligheter i verdiområden. Det betyr, i verdiområdet. Det betyr at når vi velger den første så har vi to muligheter. For hver av de to mulighetene så har vi to muligheter når vi velger den andre. Det betyr at vi får to ganger to muligheter. Da har vi fire muligheter. Og for hver av de fire mulighetene så har vi to muligheter når vi velger den tredje. Og da får vi til sammen åtte muligheter. Så her har vi tegnet opp alle funksjonene fra 1, 2, 3 til 1, 2. Alle funksjoner fra 1, 2 til 1, 2, 3. Her ble det ni funksjoner. Jeg skal, da, her skal jeg ikke avsløre hvorfor det er sånn. Dere kan få lov til å tenke litt på det på egen hånd. Og så har vi alle funksjoner fra 1, 2, 3 til 1, 2, 3. Og det blir 27. Og nå kan vi jo se at dette er absolutt alle funksjoner på mengden 1, 2, 3. Og vi kan se på dem nå, for vi kan se hvilke av disse funksjonene er injektive. For eksempel. Hvilke av disse funksjonene er injektive? Den er injektiv i hvert fall. Og den er injektiv. Den er injektiv. Den er injektiv. Den er injektiv, og den er injektiv. Og det er ingen av de andre som er injektive. Så vi ser at de fleste funksjonene er faktisk ikke injektive. Igjen, injektiv er en ganske begrensende egenskap. Vi sier at to forskjellige elementer må sendes til to forskjellige elementer, og det begrenser hvilke muligheter vi har. Så dette er faktisk de eneste injektive funksjonene. Jeg blir veldig glad når det blir et så fint mønster. Da tenker jeg at vel, når jeg har et så fint mønster nå, så har jeg helt sikkert funnet alle. Fordi det ville vært veldig rart hvis jeg nå plutselig fant en her, for det ville liksom ødelagt det mønstret. Det er selvfølgelig ikke noe bevis i det hele tatt. Jeg bare vet fra før at det er disse seks som er injektive. Jeg har sjekket ganske grundig. Men en av de tingene som er så vakkert med matematikk og logikk, det er jo det at man kan bevise at det blir et sånt mønster. Og grunnen til at det er et sånt mønster der, har med hvordan vi tegnet opp alle disse. For vi har ikke bare liksom tenkt, ah, det var en, ja, og så kan vi komme på en annen, ja, og så har vi liksom, vi har ikke bare eksperimentert og funnet disse, vi har laget dem opp alle sammen på en systematisk måte. Og når man gjør det, så får man da et sånt vakkert mønster over hvilke som er injektive. Og ja, vi skal ikke snakke om nå hvordan vi kan bevise at det blir det mønstret, eller hvorfor det blir det mønstret i det hele tatt, men det er bare vakkert å observere når sånne ting dukker opp. Så. Vi kan jo prøve å fargelegge et annet sett med funksjoner. La oss ta de surjektive funksjonene. De surjektive funksjonene, det er de funksjonene hvor alt i verdiområdet blir truffet, eller verdiområdet er det samme som bildemengden, eller ja. Vi har definisjonen av surjektive funksjoner klart for oss. Så den er surjektiv. Og den er surjektiv. Og den er surjektiv. Og den er surjektiv, og den er surjektiv, og den er surjektiv. Og det er de surjektive funksjonene. Det blir også et veldig pent mønster.
Og det ble faktisk i dette tilfellet det samme mønstret. Og det er en veldig god grunn til det også. Men det skal ikke jeg si grunn, hva, den gode grunnen til det skal ikke jeg si nå. Det kan dere få tenke på selv. Enda et vakkert mønster. Ja. Er det noen spørsmål til dette så langt? Det er ingen som tenker, jeg ville ikke klart å komme på selv at den funksjonen der var injektiv eller surjektiv. Dere liksom synes at dette er greit nå. Ja, det er veldig bra. Den tegningen der er faktisk veldig pen bare i seg selv. Ok, sammensetning av funksjoner. Hvis vi tar den funksjonen her, og setter den sammen med den funksjonen her, hva får vi da? Vel, vi har jo ikke egentlig definert hva sammensetning betyr enda, men hvis dere skulle gjettet hva det blir, så håper jeg at dere ville gjettet omtrent det der. Hvorfor? Jo, vel, vi har markert disse røde pilene nå for å gi et hint om hvordan vi har kommet frem til dette. Vi ser at den prikken der går dit, og så går den videre til dit. Så det betyr at den prikken, den prikken der går dit. La oss ta en annen da. Den prikken der går dit, og så går den dit, og det betyr at den bare går derfra til dit. Liksom. Så det gjør at jeg går herfra til en eller annen verdi her, og så går jeg da fra den, sånn at disse to på en måte er de samme da, og så går jeg til en ny verdi her, og da kan jeg finne ut hvordan jeg skal gå hvis jeg går i hele dobbeltsteget der. Det er intuisjonen. Vi kan selvfølgelig definere dette helt presist også. Hvis f er en funksjon fra a til b, og g er en funksjon fra b til c, da er funksjonen g runding f en funksjon fra a til c, definert som funksjonen vi får ved først å anvende f, og deretter anvende g på verdien vi får når vi anvender f. Det vil si at g runding f av en verdi a, er det samme som g av f av a. Så vi ser at når vi skriver g runding f, så anvender vi den bakerste av g og f først. Så vi har samme rekkefølge på dem her og her. Den som er nærmest argumentet, er den vi anvender først på argumentet. Det er litt viktig å huske på, fordi når du sier ting, ikke sant? Jeg vil at du skal, og så sier jeg at du skal gjøre to ting. Da vil man vanligvis tenke at man skal gjøre det man sier først. Men her ser vi at det er mest naturlig å gjøre den tingen som står nærmest argumentet først. Så bare husk på at dere passer på at dere gjør det sånn som det står i definisjonen. Så dette er intuisjonen deres, så er det utrolig bra. Men det er en ganske vanlig feil å gjøre her, og liksom ikke tenke seg om, og så ikke følge definisjonen. Og da skal vi se at da får vi feil svar. Hvis vi gjør motsatt rekkefølge, så kan vi i hvert fall få feil svar. Den nye funksjonen kalles sammensetningen av f og g. Eksempel. Hvis f av x er lik 2x, og g av x er lik x pluss 3, da blir sammensetningen g runding f funksjonen 2x pluss 3. Fordi først så anvender vi f på x, og da blir x til 2x. Og så anvender vi g på 2x, som da blir 2x pluss 3. Så g runding f anvendt på x blir først til g anvendt på, og så får vi det vi får når vi anvender f på x, og når vi anvender f på x så får vi 2x. Men hva gjør g når den får noe inn? Jo, den gir det samme ut, men plusser på 3. Så dette er det samme som 2x pluss 3. Spørsmål til det?
Okay. Her må man, liksom, man må passe litt på her, fordi vi bruker x her, og da er de to det samme. Men det betyr bare at de to tingene som står der skal være nøyaktig det samme. Det er ikke den samme x-en på noen måte som den x-en som står her. Fordi vi kunne like gjerne byttet om her sånn at det står g av y er lik y pluss 3. Altså det er bare poenget her at det skal være det samme. Det skal være det samme symbolet, ja. Man gjør det samme eksempel med f og g, men man bytter om rekkeformen på de bare. Ja, det skal jeg gjøre faktisk nå. Så det er veldig bra. Det kan vi også absolutt gjøre. Så her først så multipliserer vi med 2, og deretter legger vi til 3. Den andre sammensetningen, f sammensatt med g, det er funksjonen som gir 2 ganget med x pluss 3. Fordi når vi gjør den rekkefølgen, fg og anvender den på x. Hva skjer da? Vel, da får vi f anvendt på x pluss 3. Og hva x gjør? Jo, x tar hele inputen og ganger det med 2. Det tar hele argumentet og bare ganger det med 2. Så dette blir 2 ganget med x pluss 3. Og det er ikke det samme som 2x pluss 3. Så først så legges det til 3, og deretter multipliseres det med 2. Så de blir forskjellige. Det har veldig mye å si om man gjør multiplikasjonen først eller addisjonen først her. Spørsmål? Vi skal se på noen andre interessante sammensetninger også. Etter hvert. Men da går vi på operasjoner. Operasjoner er en type funksjoner som dere kjenner godt til fra før, kanskje bare ikke under dette navnet. En unær operasjon på en mengde A er en funksjon fra A til A. Igjen, så det er da en funksjon på mengden A. Det er det eneste kravet. En unær operasjon, det er bare en funksjon som får et argument og gir en verdi av samme type som det argumentet den fikk. Så veldig mange matematiske funksjoner, sånn som kvadratroten for eksempel, det er en operasjon. Fordi du putter et tall inn, får et tall ut. Minus, altså negasjon, du får et tall inn, putter et tall inn, får et tall ut. Det er unære operasjoner. En binær operasjon på en mengde A er en funksjon fra A krysset med A til A. Altså, du har to argumenter fra en og samme mengde, som da gjennom funksjonen gir en verdi fra den samme mengden. Så for eksempel, du kombinerer to tall til å bli et nytt tall. Er det noen som kan gi meg et godt eksempel på en binær operator? En binær operasjon? Pluss, veldig godt eksempel på en binær operasjon. I dette kurset har vi definert binære operasjoner også, som dere kanskje ikke har vært borti, ja, dere har kanskje hørt om dem tidligere, men ikke definert tidligere. Kan noen komme på en? Hint, mengdelære. Union. Du tar to mengder inn og får en mengde ut. En binær operasjon. Mer generelt så er en nær operasjon på en mengde A, en funksjon fra A opphøyd i N, altså A krysset med seg selv N ganger, til A. Så det betyr at du har N forskjellige input fra en mengde som gir ett output. En mer generell sum vil kunne være en nær operasjon. For eksempel summen av 10 tall er en tiær operasjon. Det er vanlig å bruke ordet ternær for tre. Så i stedet for å si trenær, eller treær, eller triær, så sier man ofte ternær. Det er et ord som dere kanskje kan være borti. Men det er unær og binær som er de absolutt vanligste. Det er unære og binære operasjoner som er de aller vanligste operasjonene. Hvorvidt en funksjon er en operasjon, avhenger av definisjonsområdet. Den. Så det å addere og multiplisere er operasjoner på de aller fleste tallmengder. Men det er ikke tilfelle for trekke fra og dele. For eksempel så er det ikke det å trekke fra en operasjon på mengden av naturlige tall. Hvorfor er ikke det å trekke fra, altså minus, en operasjon på mengden av naturlige tall?
Ja. Det kan resultere i ikke naturlige tall og så negative tall. Helt riktig. Det kan resultere i noe som ikke er et naturlig tall, altså et, eller for eksempel i dette tilfellet et negativt tall. Det er helt riktig. X minus Y kan bli negativt, og det er ikke i definisjonsområdet. Og det er heller ikke i verdiområdet. Ja, det vil si. Det er i verdiområdet for minus, men det er ikke i definisjonsområdet, og da er det ikke en operasjon. Da skal definisjonsområdet og verdiområdet være det samme. På mengden av reelle tall er minusfunksjonen en operasjon. Fordi reelle tall er liksom alle desimaltallene, og hvis du tar et desimaltall minus et annet, så får du et nytt desimaltall. Det kan være negativt, men det er greit. I mengdelære har vi at både snitt og union er operasjoner. For hvis du tar snitt av to mengder, så får du en mengde. Hvis du tar union av to mengder, så får du en mengde. Etterfølgerfunksjonen, som tar et naturlig tall og legger til 1 til det tallet, er et eksempel på en unær operasjon på mengden av naturlige tall. Det er en unær operasjon. Spørsmål til etter så langt. Nei. Da skal vi se på funksjoner som objekter, fordi funksjoner kan være objekter. En høyreordensfunksjon, det er høyreordensfunksjoner vi skal se så vidt på nå. Det er ingenting som er i veien for at en funksjon kan ta andre funksjoner som argumenter. Hvorfor ikke det? Jo, fordi når vi nå lager en funksjon, så er en funksjon bare en mengde av tupler. En mengde av par, typisk. Og en mengde av par kan fint være input til en funksjon. Så vi kan putte en funksjon inn i en annen funksjon. Vi har allerede sett et eksempel på dette nå. Og det er sammensetningsoperasjonen, som setter sammen to funksjoner til en funksjon. Det er et eksempel på en høyreordensfunksjon. En funksjon som har som argument en funksjon. Sammensetningsoperasjonen er faktisk en binær operator. Eller en binær operasjon. Det er derfor vi kaller det sammensetningsoperasjonen også. Fordi den tar to funksjoner inn og gir en funksjon ut. Så det er en binær operasjon på mengden av funksjoner. Et annet eksempel fra matematisk analyse er funksjonen som tar en deriverbar funksjon f som argument og gir den deriverte funksjonen som verdi. Men la oss, se akkurat bare kjapt på dette med sammensetningsoperasjonen. Fordi hvis jeg har to funksjoner, vi så det eksempelet tidligere, som var at vi hadde en funksjon som sendte, skal vi se, hvordan var det den funksjonen så ut da? Jeg skal bare, jeg har den her, så jeg kan se. Vi hadde en funksjon som sender 1 til 1, 2 til 2, 3 til 4, 4 til 3, og 5 til 5. Det var en funksjon. Og så hadde vi en annen funksjon som sender 1 til 1, 2 til 3, 3 til 2, 4 til 4, og 5 til 5. Hvis vi gjør sammensetningen av de to, så nå setter vi på en måte inn sammensetnings, og så putter vi disse to som input, da har vi to funksjoner inn. Jeg kan skrive det med en annen farge, sånn at det er liksom lett å se hva som er mengdene mine, og hva som er på en måte resten av språket. Så vi tar sammensetningsfunksjonen på disse to. Hva får vi da ut? Vil vi få ut en ny funksjon? Og det vi husker på nå er at først så skal vi anvende den andre funksjonen, og så den første. Så denne nye funksjonen jeg får, hvis jeg tar 1 inn, så får jeg 1 ut. Hvordan vet jeg det? Jo, hvis jeg putter 1 inn i den andre, så får jeg 1 ut. Og hvis jeg da putter den eneren igjen inn i den første, så får jeg 1 ut. Sånn. Så 1 går til 1. Hva går 2 til? Ja. 2 går til 3 i den andre funksjonen. Det var 4 som ble foreslått. Så 2 går til 3 i den andre funksjonen, og så går 3 til 4 i den første. Så 2 går til 4. Og nå skriver jeg bare kjapt opp her. 3 går til 2, og 2 går til 2, så 3 går til 2.
4 går til 4 og 4 går til 3, så 4 går til 3, og 5 går til 5 og 5 går til 5, så 5 går til 5. Og da har jeg laget den der. Så da ser vi at jeg kan ta 2 inn og 1 ut. Og hva betyr det? Ok, la oss nå kalle hele den store greia her for store A. Og så kaller vi hele den store greia der for store B. Og så kaller vi hele den store greia her for store C. Hva vet vi da? Jo, da vet vi at hvis du putter A, B inn, så får du C ut. Nå kunne jeg erstattet A og B med hele disse store mengdestrengene, men jeg orker ikke å skrive dem på nytt. Og det betyr at dette paret skal være et element i den sammensetningsfunksjonen. Så da ser vi at jeg kan beskrive sammensetningsfunksjonen som en mengde av disse gigantiske greiene her, som beskriver hvordan du setter sammen ting. Så det betyr at dere kunne nå tatt alle sånne funksjoner på mengden 1, 2, 3, 4, 5. Og så kunne dere laget alle mulige kombinasjoner av dem, og så kunne dere puttet alle de kombinasjonene inn i et sånt tuppel som dette her, og så kunne dere tatt mengden av alle de tuppelene. Det ville vært ganske mye jobb, men her ser vi at med bare det, vi trenger ikke å definere noe nytt, ikke sant? Med alt det vi har, så kan vi bare behandle funksjoner som objekter, og vi kan da lage funksjoner som tar funksjoner som input. Det passer bare inn i definisjonene våre. Det er ikke noe problem. Vi trenger ikke å definere noe nytt. Ja, det blir store ting, fordi nå snakker vi om veldig store ting som input og veldig store ting som output, så det tar veldig mye jobb å skrive alt sammen. Men det kan være ganske lett å beskrive det med ord. Og her er bare et eksempel på hvordan vi kunne klart å representere det. Ja. Spørsmål til dette? Da skal vi til slutt snakke litt om partielle funksjoner. Jeg skal bare si litt om hva det er. Vi har snakket så langt om funksjoner, og alle de funksjonene vi har snakket om så langt har vært totale funksjoner. Så totale funksjoner og funksjoner, sånn som vi i vår terminologi, så er det det samme. I våre definisjoner så er det det samme. En total funksjon er en funksjon som er definert på hele sitt definisjonsområde. Og det er et av kravene våre til hva en funksjon er. Den må sende alle verdier i definisjonsområdet til noe. Men ofte så er det hensiktsmessig å definere funksjoner, eller å definere noe som ikke har den egenskapen. La oss si at vi jobber med desimaltall, alle mulige desimaltall. Og så trenger vi kvadratroten. Og vi vet at vi ikke kan ta kvadratroten til negative tall. Vi vet det. Og x kan være negativ. Men likevel har vi lyst til å snakke om kvadratroten til x, fordi noen ganger så gir det mening, og så lenge vi passer på, så risikerer vi aldri å ta kvadratroten av et negativt tall. Så vi må bare passe på selv. Så vi har lyst til å definere kvadratroten selv om vi vet at den ikke er en funksjon. Fordi den er ikke definert på hele definisjonsområdet. Og da kan vi tillate å bruke det som kalles partielle funksjoner. Partielle funksjoner er selvfølgelig alltid totale funksjoner på et eller annet definisjonsområde. Hvis du begrenser definisjonsområdet ditt, så er plutselig en partiell funksjon blitt en total funksjon. Fordi en partiell funksjon er en funksjon som er bare sånn at det er ikke slik at for alle x. Så for eksempel, så vet vi at kvadratrotfunksjonen fra reelle tall til reelle tall, det er en partiell funksjon. Fordi den er ikke definert på hele definisjonsområdet. Men hvis jeg lar r pluss stå for de reelle tallene som ikke er negative, da er dette en total funksjon. Så hvorvidt en funksjon er total eller partiell, avhenger selvfølgelig igjen av definisjonsområdet. Problemet med partielle funksjoner er igjen at det er litt, man må finne en eller annen måte å håndtere hva som skjer når man prøver å bruke en partiell funksjon på en verdi som ikke finnes i, som den ikke er definert for. Så hva skal du gjøre hvis du tar kvadratroten til et negativt tall? Ikke sant? Hvis du skal lage en kalkulator, så må du håndtere det på et vis. Hva hvis brukeren ber om kvadratroten av et negativt tall? Og vi har ikke definert det, så at nå, jeg forteller dere nå hva partielle funksjoner er, men jeg definerer ikke hvordan dere skal håndtere en partiell funksjon. Så at det må man definere før man kan faktisk bruke dem formelt. Men partielle funksjoner er veldig nytt, det er en veldig nyttig ting å kunne gjøre, for det er veldig ofte at vi trenger det, og det er veldig mange situasjoner hvor man da bare kommer seg rundt det på en eller annen måte, og bare sørger for at man aldri putter inn noe man ikke har lov til å putte inn i funksjonen. Ok, det var det for i dag, så da avslutter vi.